pølsesatteren og er Henrik Svensson som har Thank you.
Og så tar det seg.
Det er Grote da, fra Gudbrandsdal, som ligger her enn så lenge. I tvil om det. Ja, Fredriksen og noen andre, men han begynner på besøk nå av Bergen. Ja, vi og du går i alternativ spor, og ser vi Bergen er helt oppe på motorbakken. Hjemmefra, Torgan, Bergan. Det er Jon Fonato, som
fortsatt på plass. Ja, helt sett på satt i den fine. Ja, det er det.